Kristiansand har fått en ny filmhelt. 13 år gamle Ole Alfsen. Men i filmen er det ingen som får se hvordan han ser ut. Han er nemlig stemmen til verdens yngste sjørøver i den nye tegnefilmen om kaptein Sabeltann. På lørdag var det førpremiere for hjemmepublikummet. Kaptein Sabeltann er en farlig mann. Nå kan jeg lukte gull, derfor ror vi inn mot land. Det var i en fullsatt storsal på Phoenix Kino den tegnede kaptein Sabeltann fikk møte publikum for første gang. Og blant dem var det mange kjennere, nemlig små Sabeltann-kopier, som mente at filmen var såpass skummel at det var greit å være bevepnet selv. Ja, når de slåss da han brente, da han der skurken datt ned i vannet. Hva gjorde du for noe da? Skjøyte! Er det derfor du hadde med pistol? Ja. Før filmen fikk publikum se hvem som har laget filmen, både produsent, regissør, opphavsmannen selv Terje Formo, men også de to sørlendingene som spiller Sunniva og Pinky, Nina Lund Feste og Ole Alfsen. Nei, jeg synes det var veldig gøy. Jeg har aldri sett det før, så det var veldig gøy. Jeg synes det var best at Pinky var så mye med i filmen. Ja. Hvor er Pinky? En Pinky! Pinky! En Pinky! Ta den! Ingen kan slippe unna selveste Pinky! Ah! Jo, det er gøy å få litt oppmerksomhet. Hvordan føles det å få skikkelig applaus på slutten da? Nei, det føles kjempegodt. Det føles helt sikkert godt for alle de andre som satt der også, som har vært med på produksjonen. Så nå gleder vi oss egentlig bare til fortsettelsen.